Hvor mange timer har du jobbet med? Fem. Takk. Du har jävligt fina barn. Tack. Det kommer någon folk på middag här idag. Om du hade lust att vara med och spisa med oss. Du kan vara min wingman. Sär. Jag lukte för fan bajs. Nej, det gör det inte. Ja, men här känner. Det er en dusj, da, så kan du... Men det er karma, helt seriøst, altså. Jeg... Hva mener du? Det er karma, egentlig. Altså, under krigen så sto svenskene og bukket og neide til tyskerne som om som en annen prostituert, liksom. Livet mitt har blitt mye bedre etter at jeg får kaffen servert på morgenen av en svensk. Hvis jeg må drite, så vet jeg at det er en svenske som vasker dassen etter. Ja, men det... Vi har en svenske her. Kan vi ikke få en svensk replikk på det? Sverige giller jo Norge. Jeg tenker at vi tenker på er som noen slags utviklingsstørt kusin som har vunnet på lotto. Hvor mange timer var det du har ridet ned? Fem. Har du kjøpt noe pent?